I'm a non-Islam, and my mind left me is left me everyone. Hva som skjer? Er ikke sørv at det ikke var det? Er det det? La meg sjekke da. Bare glem det nå. Ja, ett år! La oss legge sånn anniversary-video. Filmer vi ikke videoen nå, da? La oss gå. Vent på meg, da. Jensen. Hello there. Welcome to the party. You know, that desolate man? He's not really that scary. He doesn't talk a lot, but can you blame him? Dry throat. No malice, you need to leave. You too, desolate man. You guys need to leave. Or else we will remove the videos you are in. Go back to the videos now. Yes. Jeg kjører fin engelsk ved nå. Ja, hva var det? You have to leave. Dere har vel ikke glemt meg, nei. Snorre Bertels venn? Ja, det er meg, ja. Kjente meg sikkert ikke igjen, fordi jeg har fått nye briller. Hvis du ser det. Nei, du må færre, ok? Det går ikke. Vi skal lage en video her nå, så du må færre. Dette er vel lite lekkert. Jeg gdimmer. Jeg færre. Du kan jo bare færre til Napoli, da. Ja, jeg tror det, ja. Men jeg må på dass først. Ok. Jeg venter ut. Ja. Seriøst? Hallo? Er det han Marius? Jeg står jo bare her og smaker på sjokoen. Som de sier i Trøndelag. Snurre Bertil, du må dra. Hva har skjedd? Sjokoen teleportert seg! Teleporteringens sjokolade. Hva er det neste? Hørte jeg teleporteringer? Ja, du hørte riktig. Nå er asjetten borte! Der er asjetten. Jeg må sjekke om gresset har ånder. Gresset har ånder. Jeg må ringe Svein. Hallo. Dette er Jakob Nes fra Åndedragerne. Jeg trenger å dra ut noen ånder. Ja. Kommer så fort som kan. Ja. Ha det bra, Svein. Skal jeg smake? Åh. Smaker typisk åndedrekk på lang vei. Ja. Ja. Åndedrekk. Så det er om deg, ja. Åh. Marius, hva du gjør i mitt hus? Gå vekk fra der. Jeg går ikke. Thank you.
Yes. You know, because my friend is like at the cartel, the bookstore Shakespeare cartel. Yeah. So he couldn't be here, but it's good to be here. So we're going to go in there. And Snurrebertil. Yeah. Hello, Snurrebertil. Hello. Hello. Yeah. Ja, som dere har sett på liksom titlen til videoen og sånt, så da Sarvato 1 år gammel, eller egentlig 3, og vi lager noen kleine videoer som vi ikke helt vil preke om. Hei alle sammen, dette en Drillex, og ja. Ja. Men i alle fall, det er gått 1 år siden vi lager en først sånn bra videoen. Og jeg vil bare da takke alle som har sett på i det siste året, og til dem som kommer til å se på de videoene våre fremover da, det neste året enn nå. Sånn. Så ja. Ja, så jeg kjenner mange flere videoer. Ja. Så ja, så skal vi ta sånn her, for å feire. Ok da, det godt det. Du gjør godt. Tortilla, det er bare lekkert. Jeg elsker tortilla. Ja. Så du liker tortilla du også, Snurrebertil, Sven? Eller? Ja, det er ganske godt da. Har du noe å si da, Snurrebertil? Ja, jeg vil jo Sven, si gratulerer 1 år til Sarvato da. Og lykke til videre. Ja, det vil jeg si. Jeg har sjekket ut i vinen her. Den er bare lekkert også. Sjekker ut da. Kom igjen. Og gratulerer meg 1 dag da, Sarvato. Yes. Ja, sjekker ut. Hva du gjør? Har du ikke sjekket ut den, ja? Hva faen? Ja, siste sjans. Før vinner, slutter jeg. Sjekker ut.